Merci, Bobby. The family's brain is missing. 32. Du vet at IOCs krav til OL tilsvarer 40 år med gratis buss I Trøndelag. Ja. Du kan fortelle det. Ja, da. Vi har gjort en fantastisk jobb for Norge. Jeg klarte å få en gratis drikk, og 20 grader på alle rommene ikke klarte jeg. Vi fyring om oss. Takk til å bare være en følge. Og brense brennvindvølve, om lært det til meg. Nine water. Vi var på hele finalen. Du vil ha en kold retriever. Det må nå slutte på, de må slutte å synge verset i hoa. Kan ikke prate, hvis jeg sitter, hvis jeg sitter, så praten er til faen, det så tålplass. Det ting som har besluttet å anvende ansvarsloven nesten. Ja, jeg kjenner bare at det Feil vei. Nei, det feil. Begynner ikke før kvart på ni da, når du må komme sammen. Hva kamp?
Basel Liverpool. Det är sånt Champions League, är det inte det? Han har varit där också. Ja, det är sånt som inte är med dem i år. Nå är Ole Monika, han är så tjej du att... Det är bra att sin mann har kunnat gjort det. Jag har tänkt på att det är bra att sin mann törr sida. Ge någon nyckel till att kasta en trappor nu. Jag bränner på 25. Ja, men det är sista dagen. Det är bara en bra jobb, så ser jag gjort det. Tack. Fan, 80. Det var lyssnat med mig nu. Men det var första bilen, så det hade inte räknat att det var bara överraskat över att det Det är så bra.
68. Så bra til kamera at i stedet for å se ditt, så ser vi ikke. Se på TV. 4-4. Folk som helst, så ser vi ikke der. Da er det greit å se i. Da blir det lettere å se. Ser om det er så god interessant, du ser at du skal ikke prøve. Jeg driter ikke. Sitter på mørkene vår. Jeg skal være på Rema til meg. Null.
16. To fine. Skulle ikke ha satt den der. Håkon, game on. Riktig. Meget jevn kamp. Han kan dålig også da, han var så forfryktelig da også. Type 17, dubbel 16. Nei, 164,80. Det er 29,30. Enda 50. Enda 50. Det er det siste. Kan du reise det? Det er alltid skrøp. Alltid skrøp. Det var ikke den du skulle ha. 142, da. Du som har satt dobbelt fire mot meg i de siste hjemme, så har du vært på med en gang. Nei. 60. Hva sa sånn, men ikke med demente, så gjorde de ikke. Har du kommet? Ja. 8, hvor du fyller. 9 mot taket. Bra, så.
gjennom den. Hjelmen, da sier noe når du driver og kaster her. Ah, 100. Yes. Så ordet. Nei, driver. Kroppet er brokket på, vet du. Ja, det var brengende det. Problemet med at man tenker på 180. Det er det som er det. Det er det som er det. Det er det som er det. Helvete! Nei. Tykk til å få sånne briller mine. 85. Kastet uten briller da. Brukte data noen ganger. Ja. Var nei da. Dette gjør noe for at jeg skal prøve å syke deg til når du kutter den ut. Går ikke an da. For det er psykisk. Det er alt for rent. Alt for rent. Det er kanskje dårlig ofte kanskje, spes noen ganger. Ikke sier så ikke, da. Det er så dårlig. Hæ? Konsentrere også. Jeg er så konsentrert, da. 56. Faen, så god. 8 feil. 2 og 6 er på den siste. Nei. Enda for. Ja, da takker for meg. Takk for meg. Så god, Limot. Fy faen, 6 minutter. Få meg. La hjelp kjære den nede. Nei, nå. Yes. Takk for meg. Hvor kommer det som er gode her, vet ikke. Vær det lykke neste gang. Hjemla da. 124. Åh, fy! 99. Det var kjempe stor. Vent, det er noe sånn. Nei. Da kan han for gammel. Yes! På film! På film! Jeg kan ikke alle. Ikke som jeg kan. Ikke noen. Gratulerer.